President, takk skal du ha. La meg først si til representanten Rommetveit at prisforskjellen skyldes moms. Så du kan si at pengene finner sin vei tilbake til statsen, deler av det i alle fall. Så til representanten Tove Linnea Brandvik og andre som også har hevdet at høyresiden ønsker å forlate Mongstad, flytte månelandingsprosjektet, og at det vil bryte opp teknologimiljøet på teknologisenteret på Mongstad. Det mener jeg bygger på en grunnleggende feilslutning. Punkt 1, vår ambisjon om å rense Mongstad står fast. Men det kan ikke være for enhver pris. Og det er jo nettopp her teknologisenteret spiller en så avgjørende rolle. Det er jo nettopp derfor vi velger å bruke 6,5 milliarder kroner, aksepterer de kostnadsoverskridelsene som representanten Solvik-Olsen viste til, fordi vi mener at den satsingen kan bidra til å få prisen på fullskala rensing ned, og dermed gjøre det realistisk å rense Mongstad. Det er ikke realistisk å rense Mongstad til 25 milliarder kroner, fullskala. Den prisen må ned hvis prosjektet skal ha relevans for andre renseprosjekter i resten av verden. Så vil jeg si til det at det skulle være mer relevant å bygge ettermonterbare anlegg kontra det å bygge nye anlegg, så er det jo kanskje verdt å minne om at i Kina så bygges det 1 kullkraftverk i uken. At ikke det skulle da være positivt at man i nye anlegg monterer rensing fra dag 1, og at Norge kunne da være først i verden med å bygge et fullskala renseanlegg på et gasskraftverk, ville jo være fantastisk og et bidrag til teknologiutviklingen uten sidestykke. Og det vil kunne stå ferdig altså før man stikker spaden i jorden på et fullskalaanlegg på Mongstad. Det er også verdt å ta med seg i den sammenheng. Så representanten Valen var da bekymret for at det ville nok helt sikkert bli kostnadsoverskridelser der også. Vel, hvis en privat aktør har lyst til å ta på seg den risikoen, og si at greit, skattebetalerne, staten, tar 2 milliarder av regningen, hvis det blir dyrere enn det, så må den private kommersielle aktøren ta nedsiden selv. Hvis noen er villig til å ta den risikoen, hvorfor skal da vi stå i veien? Og da er vi tilbake til statsrådens noe vage svar, som i alle fall var vanskelig for denne representanten å forstå. Er det sånn at staten vil bidra til å dekke rensekostnad utover kvotepris på andre prosjekter enn Mongstad? Eller er det ikke sånn at staten vil gjøre det? Dette er jo et avgjørende spørsmål. I fremtiden vil det være helt nødvendig å rense nær sagt alle punktutslipp i Norge. Vil da staten bidra til dette så lenge det ikke er kommersielt lønnsomt og teknologien ikke er tilgjengelig, eller vil de ikke gjøre det? Dette ble ikke noe klokere på, president.